Når jeg er ute og flyr, så er jeg faktisk veldig stolt av å tenke på at jeg har vært med og lagd den motoren som sikrer det flyet. Vi lager flymotordeler til 747-800. Den er en av største passasjerfly i verden. Og da vet du alle de utfordringer man har med kvalitet, prosess, løyper og så videre. Og at til slutt var at man fikk levert en 100% god del. Og jeg gleder meg å sitte på flyet og bli stolt med her, de fire motorene her. Vi lager de deler for det, ja. Det er faktisk en god ting at man er stolt over det, for da føler man jo at man faktisk har gjort en god jobb. Jeg synes det virket som en veldig spennende arbeidsplass. Så synes jeg det var veldig artig å se at de trengte en kjemiingeniør. Så liker jeg å jobbe sammen med mange mennesker med forskjellig kompetanse, så jeg tenkte det passet også perfekt. God dag! Jeg er født og oppvokst i Tromsø, og i 2000 så flyttet jeg ned til Østfold. Jeg tok en bachelorgrad i Halden på dataingeniørstudiet. Studieveilederen min rådde meg å se på det systems engineering-studiet som hadde blitt opprettet i Kongsberg. Og det virket midt i blinken. Fått det til, ja. Hvor? Kona mi er norsk, og hun ville ikke bo i Tyrkia. Så jeg søkte på jobb her i Norge. Jeg trives veldig bra i Kongsberg og på jobben min og med livet i Norge. Når jeg kommer på jobben, så vet jeg aldri hva som kommer til å skje. Jeg har som regel en plan, men den skjærer seg veldig ofte. Men det er veldig artig å kunne bli dratt med ut i ting som skjer. Og jeg føler at jeg kan bidra i veldig mange av prosessene på jobben. Hallo! Vi har sett veldig gode resultater i de andre maskinene der vi kjører med høyt trykk. Så vi har ikke noe skumming der. Stillingen min er å være ansvarlig kjemiingeniør. Det er en todelt jobb. Den ene delen av jobben er som metodeeier på rengjørings- og etseprosesser. Den andre delen av jobben er som kjemiker. Det er to viktige roller, både å tilfredsstille kundene og tilfredsstille myndighetene. Og selvfølgelig også kunne ta vare på de medarbeiderne vi har, sånn at ikke de utsetter seg for noen farlige kjemikalier på jobben. Ja, men det vet vi. Det kan være kult. Jeg er jo ansatt i teknologiavdelingen. Vi har ansvaret for å videreutvikle våre produksjonsmetoder. Og alle studenter som har kommet inn har startet der. Og med det bildet her så kan vi vise status på alle syv maskiner i en produksjon. Det er vi som skal gjøre researchen. Det er vi som skal løsrive oss fra den vanlige driften og tenke nytt. Tenk annerledes. Og det passer jo systems engineering veldig bra. Jeg tror du kan bruke det som worksetting med deling av filer. I forbindelse med et prosjekt, Ideell Fabrikk, så har vi jobbet med en verkstedapplikasjon som vi kaller for en cellesupervisor. Og i dag så er det installert på flere av de maskiner vi har i en spesiell celle. Kalle, hvis jeg tar opp noe med deg, så bare samler gutter og sånt. Og det er jo et spesifikt resultat av et arbeid vi har gjort. Men det jeg har lyst til å høre dere nå er hva dere virkelig liker, og hva det er som egentlig hindrer oss. Og da er det litt kult å gå ut i verkstedet og se at det faktisk fungerer. Min ansvar er at det skal være god kvalitet, og vi skal levere deler til kundene i forhold til kundens krav. For kundene krever god kvalitet fra oss, og det må vi levere. Vi skal bare søke på det og vente svar fra Sverige. Ja. Det er veldig gøy
og følge med delene. Noen har avvik, det må du fikse. Noen har ikke avvik, det tar du videre. Og det er sånn, du skal være nøye hele tiden. Og der målte han 4, og du skal følge med alle deler. 32. Det holder oss veldig opptatt. Skal vi begynne? 29, er det nytt på den? Det er en korrigering på BH-lensdiameter. Vår mål er at det skal ikke være noe avvik. Levere deler uten avvik. Ja, ser ren og pen ut. Så det tror jeg funker bra. Det er tilstrekkelig. Jeg vil si at minst 50% av dagen min foregår ned i verksted med å overvåke prosesser, prøve å få til forbedringer. De resultatene du jobber mot, ser du i verkstedet? Ja, for det vil forhindre automatisk kjøring. Snakke med operatører, problemløsning. Hvor lenge tar du å vurdere den før du sier at han er godkjent da? 10 sekunder. Og det er veldig viktig å bidra i verkstedet også, for det er der du treffer operatørene og får høre hva som virkelig skjer og klarer å hjelpe til og bidra. Og hvis du får feedback fra dem, så kan du egentlig bare slutte det du driver med. Hallo! Skal du bort? Jeg sitter i et veldig ungt miljø sammen med andre studenter. Et veldig godt miljø. Og samtidig som at det er et veldig etablert og dyktig fagmiljø. Vi deler kunnskap og erfaringer veldig ofte, nesten hver dag. Jeg har masse gode kolleger som jeg samarbeider godt med. Vi har det moro på jobben. Og vi finner på mye sammen både på jobb og etter jobb. Vi må levere noen deler, Bård og Vegard. Jeg føler meg som jeg jobber ikke i en bedrift som arbeider. Jeg jobber i en familiebedrift som en medlem av bedriften. We had some difficulties mounting this to the right side because the holes were a little bit. Jeg ser jo at vi er med drift med en god historie og en fantastisk fabrikk. Men vi vil se fremover og kunne få være en del av den fasen. Det er nok den største drivkraften. Det er ikke sikkert at jeg kommer til å jobbe som kjemiingeniør bestandig. Og det er også veldig ålreit å vite at man ikke er låst i en stilling når det er et stort selskap. Og personalavdelingen jobber også for at man skal kunne få nye utfordringer og nye oppgaver underveis. I fremtiden tenker jeg på at jeg vil bli en DSQR som kan bestemme alt, overalt. Og sitte der og si at nei, det går ikke. Jo, det går sånn. Jeg føler at det er en veldig trygg arbeidsplass. Jeg kjenner at der kan jeg jobbe i mange år. Vi er villige til å satse på systems engineering, og at det skal være en viktig del av produksjonen fremover. Og vi er jo da elementer i den tankegangen, så jeg håper at jeg har muligheten til å bli en stund og gjøre virkelig noe godt for bedriften.